Fordi da... Og da kommer det en... Hei alle sammen, og velkommen til en ny video her hos meg. I dag skal vi ha en karrieremodus nok en gang på en annen TV. Så det blir litt spesielt. Vi tar på managerkarriere. Og så skal vi ha... 10-30 Ja. Gå videre. Og så skal vi være på... Dere ser det ikke så bra da, men... Vi skal være... Vi sier hvem vi kjøper og sånt. Vi skal nå velge lag. Vi skal være Real Madrid, ser det ut som. Ja, Real Madrid her, ja. Og så skal vi se han, fordi han er fet. Så skal vi skrive Linus Mateus. Linus. Og så Mateus der. Og så... Mate. Nei. Sånn. Så ser vi, vi skriver Linus Mateus, fordi jeg heter Linus, han heter Mateus. Motsatt. Han heter Linus, jeg heter Mateus. Så skriver vi bare Bæsj etter navn. Nei, vi skriver bare Lol. Så mange L-er, og så en L. Lol. Ja, og så skal vi være fra Norge, of course. Der, Norge! Og så er vi klar. Vi skal være han. Vi skal være i den dressen. Skal vi være i skjorte? Nei. Nei, ja, vi er i den. Ok. Vi driter her. Vi skal ha euro. Vi skal ha halvbrof. 5 minutter. Ja, vi skal få en gruppe her. Hvem er vi i gruppe med? Vi er i gruppe med. Sønderland, Fenerbahce og Garsha. Ja, jeg tror Rosenborg er med. Her laster vi ned den siste oppdateringen. Og så skal vi sette i gang med karrieremodusen. Skal vi kjøpe en Pogba? Ja, kanskje vi kjøper den dyre på gisen. Dette kan ta litt tid. Nei, vi får ikke rappa Neymar med en gang, men med tida så kan vi jo få tak i en liten Neymar. Chicky Neymar. Nei, vi skal ikke ha Neymar. Kylling Neymar. Vi skal få tak i kyllingen. Men vi skal i hvert fall ikke se Ronaldo, og får aldri gå selv om at vi får... Jo, hvis de budet og mye, så synes jeg mye. Hvis de byr 150 millioner, så sier vi ja. Hvis de byr så... Ja, sånn minst 150 millioner, så sier vi ja. Her er det masse overganger, blant annet Masummer til Bayern. Ja, og Pjanic til Juventus. For 44 millioner euro. Her bare ser vi spiller litt, vi ser litt. Og der er vi i gang, den skal hete... Tabervet. Ja, men nå heter det jo bare... vi må fjerne en. Gå videre, trykker jeg. Skal vi si ja til den? Mest penger. Mest penger, det er her. Mest penger. Sør-Korea, ikke bra lag. Og det er med... Hvem var det igjen? Og de vi skal spille mot er Inter. Inter i første runde. Vi bare simulerer alt. Helt vi kommer til finalen, så simulerer vi den også. Så ser vi vinn. Får litt penger. Hæ? Hvem er skadet på starten? Han er i ram og så på deg at han er skadet fra fjor. Ta inn han Casemiro. Pepe. Casemiro. Og så må vi jo ha inn han Isco, of course. Ta inn han. For han James. Kroos. Nei. Og Kroos. Sånn, og så må vi ha inn han Casemiro. Her, jeg bruker... Nei, han kan ikke spille midtstopper. For han Kroos. Her ut med han Kroos, inn med han Casemiro 84. Og der tror jeg laget er klart. Få han Ramos på reserven. Ja, vi må ha en ny spiss. Men hvem? Det er det store spørsmålet.
Vi har jo åpent overgangsvindu. Vi kan jo prøve oss på en liten Cheeky Aguero. Kanskje? Ja. Simulerer du? Nå skal vi simulere mot Inter. Gjør sånn, så skal vi... TV vises kanskje ikke der. Skal vi bare fikse den? Viser Steven, ja, der er det perfekt. Nå viser Steven jo helt magisk. Ser dere? Ok, dere ser TV bra. Men nå har vi masse penger. Skal vi gå inn på overganger? Skal vi prøve oss på en Aguero? Eller skal vi gå og få noe vi vil? Noe ondt. Ja, vi prøver på en Aguero. Nå til, klikker bare telefonen. Se her. En ødelagt eller? Aguero. Sergio Aguero. Så. Hår. Fuck. Sorry for dette bannet, men... Hæ? Vi prøver å sette inn en by på 60 millioner for å kunne Aguero. Kan det gå? Det venter vi noen dager å se. 89 rater 1, vi skal selge om... Skal jeg komme snart tilbake? Hvis det ikke går, så bare bytter vi en Benzema pluss ja, 45 eller noe. Nå gikk han minus litt. Imens vi simulerer mot Inter. Og der! Ronaldo skårer det første målet mot Inter. Varan gul kort. Ikke bra, Bale! Sett inn et til. Scoring. Det er 2-0. Og vi har 5-0. Så. Det var 5-0. Hva er det? Ok, vi har 5-0. Ja, for det skårte jeg var sikker på corner, så skal vi spille mot det der laget! Jeg aner ikke hvem. Jentubuk! Mot Real Madrid, her skal vi vinne minst 5-0. 2-2! Vi vant 5-0 mot Inter. De er mye bedre enn ditt laget, og så... Ja, men da, vi leder for sent. Ingen så. Ok, da skal vi spille mot... andre laget. 100! Hvis vi bytter, vi tar 70 pluss. Pluss. Nei, ta 30. Ta 30. Vi tar 50. Nei, 30. Ja, men de sa jo 101. Da tar vi litt under prisen av oss. Ok. 30 tror jeg kunne si at det klarte det. Ja, men han har nok et sånn avstand. Ja, men det var bare mor og meg som... Ja, fordi... Han der vil telefonen klikke. Klikke. Men da filmer vi bare her på min... Hva er gøy å være YouTuber da? Ja, det er skikkelig gøy, det er skikkelig kjekk. Jeg har 5 abonnenter, cirka. Allerede. Jeg vil bare gratulere deg. Ok, vi din. Herlul. LOL! Landslagsledelse. LOL! Vi heter her Linus Mathias LOL. Ut på hvert nachofellandet skal vi godta. Ja. Nei. Ja, men vi får en bare for 20. For 20. Ok, ok. Skal vi godta? Ja. Ok, vi godtar. 16,5 millioner for nachofellandet. Prisene er 12. Nå så, ha det du får du ha. Hæ? Nå må det ikke være så lite, det er ikke sant. Nei, ikke godta det. Nei, vi skal ha 40. 50. 50. Akkurat 50. Sånn, 50. 50 skal vi ha for han. Han er ikke for han. Men dere har jo 84 rett og keepen på dere, hva skal dere? Kunne du kjøpe en G, ja? Men kan han Aguero, vil han komme til oss? Får vi se. De har tapt, og de har vunnet en kamp i her, men de tapper jo selvfølgelig mot oss. De skår til straffe. Isco tar straffe. Det er rart om det er, men han gjør det. Jeg tror han Casemiro må ut, fordi han ble skadet. Ja, det er sant. Men kan han Ramos være klar? Hvis det er Ramos, det er Ramos, det er Ramos, det er Ramos ikke klar. Da tar vi inn han. Kross! Kross! Hvorfor sa vi han med på reservaen? Mot han. Kovacic! Og så ser jeg på laget, det ser bra ut, rett og slett. Hæ? Trakk dere ball?
ser bra ut. Det ser enda bedre ut. Det ser bra ut. Det ser bra ut. Nå er vi semifinalen mot Napoli. Rebud. Nei. Vi har akseptert på Manchester City. Hva er det? Yay! City! Tico Casilla. Han får... Da får han 400. Nei. Jo, ok, ok. Det er 400 og 5. Nei, ikke! Ikke gjør det her. Ikke bonus per. Ikke bonus per mål! Nå er det, så blir han ikke mer. Ok, da. Nei, ikke gjør det. 5? Da må vi gi han 5% mer. Ja, men ikke hver gang. Og så 4 år. Avgjørende spiller. 5 år. Det er ikke noe annet, da må du prøve å hente deg. Ok. Vi må fullføre, jeg skal snart hjem, vi må fullføre videoen fort. Og vi må få litt, så jeg får penger. Ta 40. Rebud, vi skal ha mer. Og så tar vi budet på han, nei, han. Han blir greia. Vi skal ha 40. 40. Bare 47. Kommer det der. Pluss, og så skal vi ha det greia på United. Og han kan vi selge? Nei. Det ser vi ikke. Ta 15. 15, gir dere oss 15. Litt mer, så får dere av. Hvis de sier sånn, så... Rebud igjen. Slutt! Du har ikke bare 1 kroner mer enn sånn. Nei, det har de ikke. De har ikke tatt rebud igjen. Det var fra i... Da. Ok. Men så simulerer vi noen dager, så kommer det sent når kan ta bud og starte. Ta bud på den liten, han er digga. Ja, men jeg vet hva. Og 3-3-3 sier Marcelo med skade. Han? Marcelo. Å, tror du du ser noe rolig? Møt. Sorry, du får ikke være med i finalen, Marcelo. Der kan vi... Her, Danilo ta inn på finalen. Danilo. Brasilianer, brasilianer. Så har vi 3 skadespillere. Det er Casemiro. Ta Casemiro. Hvor da? Det er bare hvor rart. Han er ikke her! Ok, men da er jeg Mathias Senta. Ja, da må vi... Nei, vi kan kanskje gjøre finalen først mot Inter igjen. Ja, for vi... Her får vi akseptert i godtar. Og får han Aguero inn i laget. Ut med Amesema, inn med Aguero. Det er flott. Vi vet... Vi må bare fullføre ferdig finalen. Sånn, og sånn. Så får vi masse. Vi får penger her, vi får penger. Og så skal vi spille finalen her mot TUFS! Skal vi spille finalen her mot Inter, kan vi få ikke overbrudd nå. Please at vi vinner finalen, for da får vi masse penger. Eller kanskje ikke så veldig masse, men vi får litt penger ekstra. Ok, vi skal se på hele. Ok, skade Icardi, det er jo litt bra, for han er god. Ronaldo! Hopp! Nei, ikke hopp. Åh, det går bom! Straffer! Det må vi veldig heldig med. Men han skårer med han Annelsen. Annelsandi. Blir det ekstra omganger? Og eventuelt straffbom. Det ser sånn ut nå. Ja, det går til ekstra omganger. Ja! 4-3 på straffer! Kom! 4-3-3! Da vant vi 4-3 på straffekonkurrensen. Ja, okay. La Liga. Da kan vi, ja, da kan vi avslutte. Ja. Ja. Semine. Nå er vi ja, det var ferdig. Det var veldig bra at vi fikk signert han Aguero. Ha det bra. Abonner, like videoen hvis dere likte den. Ha det!